Dette er Tom Erik. Han skal få overnatte på et hotell, nye klær og sko og spise på restauranter. Siden Tom Erik har bodd på gata i flere år, så har vi lyst til å gi han en dag han aldri vil glemme. Og vi skal også få lov til å feire 54-årsdagen hans. Han forteller helt åpent om hvordan livet er for uteliggere og rusbrukere, og deler veldig mye av sine opplevelser i de miljøene. Vi møttes en lørdag og startet dagen med en lunsj. Det ble 54 i morgen. Ja, det var bursdag i morgen. Se om det. Tom Erik fortalte at han ble angrepet da han var 24 år gammel, og at noen nesten knakk nakken hans. I ettertid tok han mye smertestillende, men ble dessverre etter hvert avhengig av sterke medikamenter. Denne rusbruken har fulgt han resten av livet og har hatt store konsekvenser. Etter lunsjen gikk vi dit vi møttes første gang hos den frivillige organisasjonen Gateteam. Jeg har vært en del innom og fått hjelp, både klær når jeg ikke har hatt klær. Det var mat, veldig fin gjeng i Gateteamet. Det setter jeg veldig stor pris på. Det er flere damer som har sånn liten avdeling her med sminke som de får og greier. Har du vært der og hentet litt sminkeprodukter? Jeg er ikke sminkeprodukter akkurat. Jeg spurte Tom Erik om han kunne vise meg steder hvor han sovet på gata, og han guidet meg til et parkeringshus. Spesielt av vinteren var det veldig mye bruk av det parkeringshuset. Sånn. Ja, jeg sovet der også. Vi bare la oss opp på det tøyet vi hadde, liksom, noe over hodet. Først er det sånn at man må gjemme seg, og det er noe søppel, og kom dere ut. 20-30 stykker nede her på natta som lå og sov. Ligger mange folk her da, på en gang, eller? Tina hverandre bortover, og hun satt og pratet her litt, og 10 mennesker. På den lille plassen kom vi hit for å ta rusen sin, da? Ja. Og selvfølgelig alle sprøyten og sånt som belignes igjen. Det er veldig mange som har blitt avhengig på den måten at man har vært innlignet på sykehus, fått morfin over tid og blitt avhengig. Etter hvert gikk Tom Erik mer inn på rusbruk og hvor sterk avhengigheten kan være. Det var kanskje moro en stund, men så kommer den sure svin etterpå og slår tilbake og biter deg ræva, for å si det rett ut. Og den avhengigheten den er så sterk. Tid til folk, du må skjerpe deg liksom. Det nytter ikke. Nei, man klarer rett og slett ikke. Par overraskelser, men det er jo hvis du har lyst da. Ja, det var hyggelig med en overraskelse. Jeg har bursdag i morgen, ja, så overraskelse, ja, det var moro det. Ikke sant? Ja. Jeg har i hvert fall lyst til å tilby meg å spandere noen klær på deg, hvis du har lyst til det. Ja, det hadde du satt pris på. Da hadde jeg. Ja, gjerne det. Ja, men da gjør vi det, vet du. Takk skal du ha. Tom Erik sa han hadde spesielt lyst på en bukse og skjorte, så det var det vi var på utkikk etter. Ja, den var fin den her. Ja, det passer deg bra, altså. Snart ny mann. Ja, du mangler en ting, da, synes jeg. En lite belte. Ja, så er buksen jeg kan vokse i litt grann, vet du. Jeg har gått ned en del kilo, vet du. Ja, så da har du litt å gå på i bredden. Ja. Ja, nei, men det er jo lurt. Skjorta sitter veldig fint, da. Bytter ut denne her sånn, den var litt grann for stor, så det er litt mer min størrelse. Ja, ja, men da gjør du det. Tusen hjertelig. Ha det bra. Følg deg fint. En ting som mangler, da. Noen gode vintersko. Det trenger jeg. Ja, det er fint. La oss gjøre det. I skobutikken så fant Tom Erik raskt et par sko han likte godt. Er de der gode å gå i? Ja, de er gode å gå i. Så bra. Bruker også joggesko på vinteren. Jeg kan bære den her, ja, hvis du vil. Ja. Vi gikk en tur langs Karl Johan for å komme fram til den nye overraskelsen for Tom Erik. Så fortalte han om faren hans sin reaksjon første gang Tom Erik hadde brukt rus. Jeg så første gangen pappa så meg påvirket der, og han stiger igjen. Hva sa han da? Nei, han svarer ingenting. Han bare greier. Han gråter? Ja, bare gråter. Du har altså bursdag i morgen. Ja, bursdag i morgen. Jeg har det. Om du har lyst, så har jeg fikset et hotellrom til deg. På det hotellet her. Ja, det har jeg lyst til. Tusen takk. Hjertelig. Ja, det er supert. Da skal vi gå inn og se på rommet. Skal jeg få inn her? Der, vet du. Det var en fint rom. Børs en gang greier. Hvis du er med, så stikker vi og spiser middag. Ja. Et fint sted. Får oss noe digg mat. Fy faen, jeg er gav på bursdagen sin. Det er mange år siden jeg feiret bursdagen. Ja, det er mange år siden du har feiret. Ja, det er mange år siden. Jeg tror ikke jeg feiret bursdagen min. Jeg satt pris på, for å si det sånn. Etter en dusj og et klærskift, så var han klar for å dra ut. Vi dro til en restaurant, og begge to bestilte en trukott. Nå er det en år siden jeg brukte kokain. Jeg brukte amfetamin, heroin og opiater. Jeg har et spørsmål til deg, Tom Erik. Hvis du kunne spolt tilbake 30 år i tiden, men med den kunnskapen du har nå, hva er det du hadde sagt til deg selv da, når du var sånn 23-24 år? Nei, da hadde jeg sagt til meg at jeg må ikke finne på øra. Det dummeste du gjør, da har det vært flaut. Det er skam mellom til. Jeg føler fortsatt at jeg ikke er helt der jeg burde være. Noen som du vet om eller kjenner som har rett og slett gått bort av en overdose? Ja. Det er det, ja. Venn, eller? Mange venner og bekjente. Mange? Ja, mange. Det blir vanskelig å knytte seg til folk etter hvert.
Etter en god dessert så tuslet vi tilbake til hotellrommet for å fortsette samtalen. Så sa jo du at det var noe som du hadde lovt moren din tidligere. Ja. Jeg lovte mamma å bli rusfri. Ikke dra det så langt og være så destruktiv at jeg døde av rusen. Og det her er jo 7 år siden da. Ja. Og du har jo allerede kommet en lang vei siden da. Jeg kom i en godt stykke, men jeg er ikke helt i han. Jeg lovte henne dagen før jeg døde. Ja, jeg lovte henne på tirsdag, og så på onsdag så døde henne, og så skal jeg besøke henne på torsdag. Ja. Det er ting i livet som man ikke styrer, det er liksom utenfor ens kontroll, og det, sånn er det bare. Sa du også noe med at du dro på tur til Thailand med faren din? Ja. Jeg skulle være der frem til den 6. mars, og så døde den 28. februar. I Thailand? I Thailand, ja. I løpet av en halvtårsperiode da, så gikk moren og faren din bort. Ja, begge to gikk med cirka 6 måneder. Da kjente jeg virkelig på hva det var å være alene i livet, for å si det sånn. Da var jeg virkelig ensom. Mm. Følte meg virkelig alene. Men det var mye som forut opp i huet. Og ikke ha kontakt med noen lenger. Det var for meg selv. Det her er snakk om familieforhold og vennskap og de ting som virkelig betyr noe i livet. Mm. For i morgen blir du jo 54. Mm. Så ser jeg for deg 10 år frem i tid da, til når du er 64. Mm. Det ene veien at du gjør det du kan da, for å bedre livet og holde seg unna rus. Hvordan hadde livet ditt da vært? Ja, da vil jeg nok ha litt mer fred og rom med meg selv. Jeg følte meg litt lite til nytte til tider. Jeg var ikke akkurat sånn som et herger skulle bli, for å si det sånn. Det motsatte da, at det ikke går i den gode retningen som du nå har gjort, men at det går i den andre retningen. Da vil jeg ikke bli så gammel. Nei, så da går det. Kanskje ikke 10 år til du er 64. Nei, det er ikke det. Det jeg ønsker meg, det er å få en rolig og lung tilværelse med ro og fred og ro rundt meg og kvalitet over den tiden jeg har igjen. Det har vært superbra. Jeg er en klem hjemme sammen. Ja. Takk for i dag, ass. Takk for det. Dukker opp i morgen klokken 9. Ja. God natt, da. Ja, ha det. God natt. Ha en god tur. Ja, takk. Ha det. Ha det. Dagen etter fylte Tom Erik 54 år, så hadde jeg derfor lyst til å overraske han. Halla! Hurra for deg, så fyller vi tår av deg, vil vi gratulere. Alle i ring omkring deg, vi står og ser når vi vil marsjere. Bukken ikke nei og snur oss omkring, danser for deg med hopp og sprett og spring. Ønsker deg og hjertet alle gode ting, og si meg så, hva vil du mere? Gratulere. Gratulerer med dagen, Tom Erik. Jeg skal ønske meg gode ting på fremtiden. Perfekt. Så kommer det å gå veien. Ja, det skal det. Ja, skal vi kose oss med en syke kakke da? Ja, da er det bare å hive innpå. Ja, torsdag, Erik. Så har du en gave her også. Vi skal vente med denne kake. Jeg har en kake her, for den var mektig. Ja, den var mektig kake, ja. Ja. Gratulerer med dagen med 54-årsdagen, Tom Erik. Tusen takk for at vi får være med deg og feire bursdagen din i dag. Vi setter stor pris på at du forteller din historie om hvordan det har vært å være rusbruker og uteligger. Håper du får en fin bursdag. Vennlig hilsen, Erik. Tusen takk. Jeg er under ingen, og så måtte jeg sove ute under sånne forhold som mange av skolen på sommeren, så var det litt annerledes. Da kunne man bo i telt og sånne ting. Man kunne også gjøre det på vinteren, men det ble en del bruk av parkingshus rundt omkring i Oslo. Tusen hjertelig, det trengte jeg. Tusen hjertelig takk, Erik. Nei, det er bare hyggelig, det. Ja. Må prøve den da, se om den passer. Den der passer bra, da. Flott som husker den. Ja, det er godt å se. Ja, det var fint. Tusen hjertelig. Ja, den så veldig bra på deg. Etter en kjapp frokost på hotellet, så dro vi tilbake til rommet for at Tom Erik kunne pakke sammen tingene sine. Og før vi skulle dra, så fikk han en melding fra den ene søsteren sin. Jeg vet ikke om dette er litt faste nummer nå, broderen. Men hvis det er, så gratulerer så mye med dagen. Kjenn på deg i dag. Det var en veldig hyggelig melding. Nei, det er søsteren som er 16 år yngre. Ja, riktig. Nå skrev du mye her, Tom Erik. Jeg pleier å gjøre det. Skriver litt av hva han gjør noen ganger. Det var 2 fine dager nå. Det koste meg skikkelig. Det har hjulpet meg veldig mye. Det er jo tross alt bursdagen din. Så jeg tenkte at du kan få lov til å velge et eller annet sted som vi stikker. Så fikser vi en lunsj. Ja,
Det var koselig det, men brukte de penger på noen andre som ikke har. Vi matet noen andre. Du vil heller det? Ja. Herregud, det er omtenksomt da, da. Jeg har to fine dager, så... Baguette og drikke. Jeg digger ideen, jeg. Vi gikk til nærmeste matbutikk for å kjøpe inn litt mat og drikke. Og deretter guidet Tom Erik meg til folk som ble veldig glade for å få det. Vi fikk delt ut all maten og drikken, og gikk deretter hver vår vei. Vi avtalte å møtes igjen noen dager senere hos Gateteam. De frivillige der deler ut mat og klær til uteliggere og rusavhengige. Og særlig nå som det er vinter og kaldt, er denne hjelpen spesielt viktig. Hver pose med mat som Gateteam deler ut, går til en person som Tom Erik. Organisasjonen gjør et veldig viktig arbeid, men hver pose med mat koster ca. 50 kroner, hvis de trenger hjelp til å hjelpe. Jeg gir organisasjonen 5000 kroner, og oppfordrer alle dere til å vipse 50 kroner hver til Gateteam. For hver femtilapp du vipser, så gir du en matpose til en person som Tom Erik.